Hei, det Eileen her. Nylig så postet jeg et innlegg om hvordan det å leve som en asiater i Norge på Instagram. Og jeg fikk så mange støtte og gode tilbakemeldinger. Og så tenkte jeg kanskje at det hadde vært litt fint å lage en video der jeg forteller om mine struggles rundt dette. Og jeg vil bare forsikre meg om at dette ikke en video av meg som klager over hvordan det å leve i Norge. Men det en video av meg som vil at flere får mer insights av hvordan det å leve som en asiater i Norge. Og jeg tror denne videoen kan ha verdi for noen asiatere som bor i Norge, og jeg håper at dette kan hjelpe dem. Alle også forskjellige historier og opplevelser, så jeg snakker ikke for alle asiatere som bor i Norge, og jeg tar heller ikke alle asiatere under en kam. Og ja, og grunnen til at jeg ser her nede fordi alle notatene mine ligger her nede, så det det. For dere som ikke vet hvem jeg mitt navn Eileen Kim. Jeg 21 år, jeg ble 21 forrige uke. Jeg 100% koreaner og 1,5 generasjon i Norge. Og 1,5 generasjon vil si at, for eksempel meg da, at jeg kom til Norge som barn og har bodd her siden da. Begge foreldrene mine koreanske, jeg koreansk, broren min koreansk. Og jeg kom til Norge da jeg var 11 år og har bodd her siden da, så det da 10 år, siden jeg 21 i år. Men vi har norsk statsborgerskap. Yes. Foreldrene mine, de immigrerte til Norge fordi de ville at jeg og broren min skulle se at verden et stort område, og at vi skulle oppleve så mye verden da. Og de immigrerte akkurat til Norge, fordi Norge jo et land som har blitt kåret til verdens beste land å bo i. Og det ville de at jeg og broren min skulle oppleve da, at vi blir lykkelige og vi har det bra. De ville liksom ikke at vi skulle oppleve, eller være avhengig av karakter og universitet og alle de her, men jobbe med de tingene vi faktisk har lyst til å jobbe med, og så videre, for good reasons. Det første jeg har lyst til å snakke om utsagner som jeg har hørt som barn, ungdom og nå i voksen alder. Dette et veldig vanskelig og sensitivt tema for meg. For traumene, de ligger der fortsatt selv om jeg snakker om dem. Dra tilbake til dit du kommer fra. Ching-chong, snakker du ching-chong-språket. Strekker ut øynene for å fremheve at jeg har små øynene. Spiser du hunder, spiser du katter, og nå i de siste årene så har jeg også hørt spiser du flaggemus hjemme på grunn av korona. Her i Norge så bruker vi ikke gafler, her i Norge så bruker vi gafler og ikke spisepinner. Du lukter sushi, ekkel fisk hver gang du går forbi. Og så har jeg også hørt fra lærerne, hvor du egentlig fra? Hvor du faktisk fra? Og så har de også gjort veldig mye narr av koreanske navnet mitt, som jeg skal snakke om litt senere. Og dette her bare noe av de få tingene jeg fikk høre og opplevde som barn, ungdom og nå i voksen alder. Og hver gang jeg ble lei meg, hver gang jeg ble sint og hver gang jeg ble opprørt, så har folk vært sånn, men Eileen, dette her bare en joke, det her bare tull. Ikke vær så hårsår. Det jeg som sensitiv? Fordi noen mobber eller gjør narr av noe jeg ikke kan for. Og selvfølgelig ble jeg fremstilt hver gang som den asiatiske jenten som ikke tåler en joke eller et tull, eller bare sensitiv person.
Men likevel så fortsetter de, for det er jo bare tull for dem. Men hvordan og hvorfor kan en annen person fortelle meg hvordan jeg skal føle det? Altså, jeg var like dum som ikke turte å si fra og ikke kjeftet på de der og da, men jeg var redd. Jeg var redd for å ikke bli likt. Jeg var redd for å bli mobbet. Jeg var redd for å høre enda mer rasistiske ting. Jeg har alltid hatt lav selvtillit, og selvtillit er noe jeg sliter med hver dag. På grunn av rasen min. Øynene dine er for smale, du har svart, stygt hår, du har gul hudfarge, du er det, du er det, du er det. De påpekte alltid hvor annerledes jeg var enn de. Jeg har hatt virkelig, virkelig tøffe tider der jeg skulle ønske at jeg var like hvit som klassekameratene mine. Jeg skulle ønske at jeg hadde vakre, blå eller grønne øyne, eller at håret mitt var blondt, eller lysere enn svart. Og det har medført til at jeg har farget håret mitt lysebrunt kun for å passe inn gjennom hele ungdomsskoleperioden. Og hvor gammel jeg var der? Jo, 13 år. 2 år etter at vi flyttet til Norge. Kun for å passe inn. I tillegg så måtte jeg skifte navnet mitt på slutten av ungdomsskolen, fordi mobbingen rundt det ble alt for intenst, og jeg hadde virkelig ikke lyst til å oppleve det samme på videregående. Vakre koreanske navnet mitt, Kahi, som betyr et vakkert håp, ble til et navn jeg hatet, fordi jeg ble mobbet, folk uttalte det feil og gjorde narr av. Og dette er de få kallenavnene jeg hadde gjennom hele barne- og ungdomsskolen. Og det har traumatisert meg at jeg var annerledes. Selv om det kanskje var bare tull for dem, så var dette veldig hjerteskjærende for en ung jente på 13 år. Og det er en annen ting jeg har lyst til å snakke om i denne videoen, og det er the model minority. Det er ikke noe vi i Norge snakker veldig mye om, heller ikke i verden, så jeg har hatt veldig lyst til å snakke om dette på min video. Og ja, men hun er sikkert veldig flink på skolen fordi hun er asiater. Den gjengen der med asiater er skikkelig nerds. Hun kan sikkert karate, hun kan sikkert spille piano, hun kan sikkert spille et annet instrument, og så videre. Disse stereotypene har gjort at noen har fått jobb enklere, noen har kommet inn på skolen mye enklere, eller fått et bra førsteinntrykk. Men dette har også knust hjertet til flere asiatere, fordi du må leve opp til den stereotypen. Og som en asiat så er det et stort press, der du kanskje føler at du må kunne spille piano, du må kunne karate, du må være flink på skolen. Og at du bare er rar om du ikke følger disse stereotypene. Jeg har hørt, du er jo asiater, du burde kunne dette. Eller, åja, har du fått 6 på prøven, men det ligger jo i genene deres, så det er jo bare pytt-pytt for deg, liksom. Eller, du kan sikkert karate, eller du kan sikkert spille et instrument. Du blir liksom mobbet og kritisert og sett ned på fordi du ikke lever opp til denne stereotypen. Alle asiater er ikke flinke på skolen. Alle asiater er ikke nerder, og ikke alle kan spille instrument eller karate. Det er ikke bare i USA og andre deler av verden asiater opplever rasistiske hendelser. Jeg, som en asiater, har opplevd dette i Norge. Det har blitt normalisert, og jeg mener at dette er noe vi i Norge bør snakke mer om. Takk for at du ville se videoen min. Og hvis dere har noe å komme med, eller vil at jeg skal snakke om, så er det bare å kommentere i kommentarfeltet. Jeg håper du likte videoen min, og jeg håper vi kan ses en annen gang. Ha det!